Hallo, hallo folkens, det er Tegelsager, og velkommen til en ny episode av Rainbow Six. Vi tar next situation, for nå skal vi ha den nye situasjonen. Så, jeg har fått et par nye sånne gadgets nå. Vi kan se inn i vegger eller hva det var for noe. Og den her, så skal vi... Åja, den er aktivert da. Og det er greit. Da skal vi prøve å ta den her kjapt. Der har vi den der, tenker jeg. Stå stille nå. Der har vi den. Nydelig. Da fikk vi han. Og er det noen flere her nå som jeg bør legge merke til? Står det en kar der, eller er det bare meg? Eller er det som mibler meg nå? Virker ikke som det er så veldig mange vakter utenfor nå. Og du følger i hvert fall i så fall utrolig dårlig med. Ok, vi må ta den bomben der. Sånn. Da var den ødelagt. Jeg feilet ganske greit på den sneakingen forrige gang. Jeg tenkte jeg skulle prøve å dra opp det litt mer nå. Så da tar vi den bomben. Det er noen flere bomber jeg trenger å bry meg om. Men herregud, hele stedet er jo fullt av bomber her. Så det er bare å ødelegge dem. Så hadde jeg en sånn her bombemann også, gitt. Det er egentlig helt rart at han der... Åh, det er noe i nærheten her nå. Jeg hører det. Det er bare nære. Det er egentlig helt rart at han fyren ikke hørte meg når jeg sto så nærme han. Eller jeg sto egentlig bare faktisk rett foran han, faktisk. Det var sånn noen bomber de har, da. Det var helt sykt hvor mange bomber det var faktisk akkurat nå. Vi må jo reloade bare på noen bomber. Bare gå tilbake, bare gå innover. Beste måten ikke blir skuttet på, det er bare å fjerne seg fra den veggen. Og så har vi noen der. Vi hadde noen der. Helt til jeg rydda de bort. Enda flere bomber. Altså, bombebruk i det gamet her, det er den glad i, merker jeg. Lønner seg ikke å sette seg på dass her inne, altså. Det blir det siste drit, for å si det sånn. Og så har vi noe her, altså. Se. Som dere hører, så måtte jeg forhandle på lyd. Jeg måtte ikke bruke headset, fordi lyden fra PC-en, den ble for høy. Så da blir det bruk av headset. Ikke komfortabel for meg, men det blir bedre for dere å høre på. Altså. Greia, hvis jeg fjerner alle disse bombene her, så vil det føre til at jeg også får mer poeng. Så det er egentlig bare å vinne på å gjøre dette her. Så får vi ta oss og samle opp litt. Jeg tror rett og slett den der, det synet mitt. La oss se. Oh my god. Da var han ferdig. Nå skal jeg bare teste ut en ting. Kan jeg se? Ja, det kan jeg. Greit. Så dette her er faktisk en bombetrucker, altså. Da slo vi av den så gitt. Ja, det var jo han fyren, det stemmer, stemmer. Så jeg må liksom ta disse bombene som ligger her også, da.
Ja. Det var jo jævla smart. Den kom jo dessverre litt for nærme den bomba. Dessverre. Så går det av og til. Vi gjør et nytt forsøk. Får håpe det går litt bedre denne gangen. Så er det de begynner med terroristene som vi skal ødelegge, så vi trenger ikke å bry oss sånn for mye om det jævla bomba egentlig. Vi tar han sånn kjapt. Så kan vi begynne å få opp denne her igjen. Var det ikke flere bomber enn dette her da? Eller var det de jeg tok i forrige spill? Ellers er de her inne selvfølgelig. Ja, jeg skyter på den da. Så har vi den der kukken som pleide å stå der. Faen, bare blir kvitt alle disse bombene her nå. Og, come on. Ikke den, nei. Oh my god! Ok, det der funket ikke. Vent da, jeg tror vi driter den der måleren. Jeg tror vi bare... kjører på. Man ser jo på at jeg har det, så jeg traff noe på hvert eneste skudd, men han tåler så jævlig mye. Så jeg tror vi bare rusher oss igjennom. Jeg tror vi bare driter å bruke den der måleren. Og så sprenger, og så bare skyter vi de som er og blir ferdig med dette, så jeg slipper å gjøre dette gang på gang på gang. Og puff, der var han ferdig, som vanlig. Sånn, ser du sånn her, puff. Puff. Og det var de som var akkurat der, og så har vi disse her igjen, og så har vi han. Han dør. Sånn. Det er jævlig viktig å ikke komme for nærme til greiene her. Sånn. Bombe på badet, gitt. Vi slår oss inn her, og nå vet jeg at det er fiender, så vi må bare gjøre det sånn en gang. Da fikk jo han ene ganske kjapt i hvert fall. Men vi mistet ganske mye helse. Jeg er noob når det kommer til det her, altså. Nei! Faen, altså. Ah. Igjen. Igjen. Så er det hvis jeg må skjerpe meg nå, da... det går jo ikke. Nå skal jeg ikke ta noe sånn, da vet jeg, jeg har jo sånn briefing-greit, nå skal jeg bare feie bort de bombene i en helvedesfart. Nå gidder jeg ikke å ta sånne småskyting. Vi tar en del sånn på headshotet. Så får vi se hvordan dette går. Her kunne jeg egentlig bare ha kjørt igjen nå. Treffe da. Det var sånn at jeg bommer faktisk mer hvis jeg ikke tar den hurtigskytinga. Nei! Ikke igjen! Ikke igjen! Det skjer ikke! Ok, greit. Jeg greide det. Det gikk. Men det der var faen meg nære.
Det så nære, det burde aldri vært. Og her tror jeg vi bare skyter i veggen, altså. Sånn, der var han ferdig. Skal vi se, er det ikke noen som er rett foran tanna? Jo da, der ja, der var han ferdig jo. Der tok vi en. Skal vi se, dassen, den irriterte meg. Sånn, bare dø der. Til helvete skal vi uansett, så da. Skal vi se, der. Det var vel her jeg dreit meg ut forrige gang. Der var den. Sånn. Det var jo den bomba jeg bedrepp på. Så nå folkens, har vi faktisk kommet hakket lenger enn det vi gjorde forrige gang. Nå har jeg bomber overalt her. Skal vi se hvor... Jeg må ha en sånn der noenlunde lokasjon på hvor bombene våre er den. Ok. Og der. Sånn. Så får vi ta oss og fylle litt på igjen, selv om det egentlig er helt unødvendig, men ja, jeg velger å gjøre det. Jeg synes det er greit. Det er bedre å få gjort det. Og se, hvor er det? Ja, vi har bombe på ganske få meter, faktisk. Der har vi noen bomber. Flasher han meg nå? Ja, det gjorde han. Der ble det hvitt. Ok, men det kom ikke noen fiende samtidig, så det var egentlig helt greit. Altså, jeg er jo nesten nødt til å ta disse bombene, for jeg må finne ut, jeg vet ikke hvor fienden er hen. Så det må jo forskes litt på. Det er så mye bomber. Det er helt sykt. Det burde egentlig ha renset stedet for bomber før de setter inn en jævla spesialpolitiet for å fikse dette her. Altså, rekker dette her da. Sånn og sånn. Ok, hvor er den siste? Siste skal være på 5 meteren. Den skal henge der, ja. Sånn. Nei. Sånn var den. Og der. Sånn skal det være, da. Da har vi i hvert fall rydda hele greia her for bomber og drit. Så vi må ha gevær. Har vi... Jeg har en mistanke om hvis jeg går inn der, så kommer jeg fyr derfra, og så dreper jeg meg der. Det vil jeg ikke ha noe av. Så... Come on. Så vi går inn her nå. Her var det jo ingenting. Oi, helvete, skatt! Sånn. Var det noen flere da? Og andre spørsmålet mitt, var det bare nede der bomber? 6 stykker som står igjen? Å nei da. Det er bare her også, gitt. Men det var ikke... Det var faktisk ikke fullt så mange her oppe. Som der nede av bombs. Å, jeg hater dette her. Er det noen her? En eller annen? Ikke det. Da fortsetter vi å slå igjennom.
Oi, det var en her, så det måtte være den der. Altid er det en eller annen fyr, en eller annen jævel bak der. Så tar vi den, den og den. Sånn, da var de bombene borte. Snakk om det raskt, men plutselig så sitter den der og venter egentlig bare vi skal komme. Ok, der var den der. Og så, jeg hører at det noe der. Jeg tror vi tar opp den der, så jeg vet hvor den er sånn cirka. Den er der faktisk. Hvis jeg snikker meg bort dit nå. Der er den. Sånn. Det var den bomba. Og så åpner vi her. Hva er dette for noe? Da må jeg ha den, eller? I guess. Det er fire terrorister igjen. Ho, nå skal jeg være forsiktig her, altså. Det er som om en man hører den drittlyden der, så er det egentlig bare å være jævlig forsiktig. Jeg tror jeg skjønner hvor den bomba der er plassert den. Så vi må rett og slett nettopp, det var det jeg trodde. Der, ja. Og så smeller vi stykket litt her. Altså, ta seg reist opp. Eller han har reist opp, faktisk. Se, sånn. Gjør det her så smooth som mulig. Den kula gikk tvers igjennom, altså. Så det kan høres ut som vi har en bombe ganske nærheten der. Den bomba er der. Jeg tror vi kommer til å bli sprengt i helvete hvis jeg prøver den der. Så vi går her i stedet for. Og der var den. Sånn. Og så kan vi prøve å gå gjennom her. Gjennom ruta. Og hva har vi her for noe? Fordi nå må jeg prøve å finne de resterende terroristene. Men det var jo der jeg gikk inn. Så der har jeg faktisk vært. Da får jeg prøve å gå på steder som ikke har bevegt oss enda. Her inne gikk jeg vel forrige gang. Men jeg tror kanskje at jeg fortsatt innover her også. Der var det en bombe. Jeg husker ikke, det er kjempelabyrint dette her. Så jeg er ikke helt sikker, men jeg tror vi er på riktig vei nå. Kanskje. Ja, det var der jeg smalt meg ut. For hvis det, det her er det stedet, så har vi faktisk ikke noen bomber igjen på dette området. Bare prøve å ødelegge der sånn. Her, her har vi ingenting. Og så har vi noen bomber i nærheten nå. Det er faktisk en bombe på 9 meter der borte. Altså, jeg tror faktisk den ligger bak her. Så jeg tror vi må rett og slett knuse den delen her. Da kan det også være at vi møter på noen. Det skulle være en bombe bak i her en plass. Min tanke igjen da er at der hvor det er bombe, der er det også folk.
Vi får aktivere denne greia her igjen. Se hva vi finner. Og her er det masse bomber. Her har vi antagelig ikke vært ennå. Så her er det bare å ture innom. Ja. Det gjør vi. Så vi tar turen gjennom her. Og da tenker jeg vi bare dunker i sykkelen. Og se. Det er ikke noe bra lyd der, altså. Skal vi se, hvor er bomba her i forhold til her nå? Den ligger faktisk rett på siden der. Greit. Da må vi bytte våpen, og så gjør vi sånn. Og der ser vi den. Der, hvor den bomba borte. Hvor er neste bombe nå? Den er der på 4-meteren. Kan det gå? Faen, dette her er risk, ass. Altså, vi må ta her for de bombene der. Og jeg vet ikke om jeg har lyst til å gå så nærme. For problemet nå er at hvis jeg dør nå, så må jeg starte helt fuckings på nytt igjen. Skal vi se, hvor er bombe... Kan jeg skyte inn veggen, kanskje? Kan det gå an? Da må jeg først ha en nøyaktig lokasjon på den. Og så bomba skal være der. Det gikk, haha. Perfekt. Sånn, og da har vi en bombe der. Sånn. Prøv å gå opp her, så undersøker vi litt andre etasjen, ellers så kan vi alltid gå ned, for jeg tror ikke jeg har vært i kjelleren enda. Her er i hvert fall flere bomber, det er helt sikkert. Kanskje en ekstra poeng hvis jeg cleaner hele jævla området for bomber. Ja, der var det folk, ja. Der hørte vi dem. Og kom det opp, de skyter igjennom. Det gjør jeg også. Åh, faen. Hvor er bombene her? Ok, de er rett innenfor, faktisk. Åh, fitt i helvete! Kom an, fort deg. Det er snakk om 9% liv igjen her, altså. Da jeg har nesten ikke noe å gå på. Sånn, da tok vi han. Da er jeg bare to stykker igjen og drepe! Sånn, da var han ferdig. Og... ja! Der tok vi det. Der greide den. Å, herregud. Dette her var ingen... dette her var ingen enkel oppgave, folkens. Det er... men vi greide noe til slutt, så jeg tenker at det var slutten på denne episoden. Så, folkens, tusen hjertelig takk for at dere så på. Ikke glem å trykke på like hvis dere likte den serien. Ikke glem å abonnere hvis dere har lyst til å følge med på hva jeg driver videre på kanalen. Så, tusen takk for at dere så på, og ha det bra.